Siste spørsmål i dag, Geir. Og det er det, tror jeg, enkelt å svare på. Men det er en kommune som har sagt til vedkommende at det er ulovlig å gi BPA-vedtak hvis det er under 25 timer. Ja. For da er det ikke rettighetsfesta. Ja. Ja, tror jeg saksbehandleren har hatt en litt dårlig dag på jobb. Det er veldig forskjell på at noe er rettighetsfestet og at noe er ulovlig å gi. Alle kommuner er pliktige til å ha et tilbud om en BPA-ordning. Rettighetsfestingen, altså du kan slå i bordet og si at jeg har rett på BPA, ja, den inntreffer med 25 timer. Men det er selvfølgelig ikke ulovlig å innvilge 10 timer, 5 timer, 2 timer. Dette har man gjort i mange, mange år før lovverket kom, og gjør i mange, mange kommuner en dag i dag. Så det er ikke noe ulovlig med å innvilge mindre timer enn 25 timer. Overhodet ikke. Det, og kommunen må jo vurdere søknaden din, uavhengig av timeomfanget, må det ikke det? Jo, selvfølgelig. Det er jo en tjeneste man søker på. Og jeg vil jo nesten si det slik at det er jo det motsatte vi ser. Vi ser jo veldig mange vedtak på 24,5 timer. Ikke sant? Så til den som tror det er ulovlig å innvilge BPA under 25 timer, så er det ikke det. Det er fullt lovlig, men rettighetsfestingen kommer med 25 timer eller mer. Men du har helt rett i at vi ser veldig mange vedtak på 24,5 timer, ja. Men hva er det kommunen er så redd for hvis det kommer over rettighetsfestingen? Hva er forskjell på et vedtak på 24,5 timer og et vedtak på 27 timer da? Det er lettere for kommunen å trekke dette tilbake da, ikke sant? Ja. Og si at nå vurderer vi behovet ditt til 10 timer, eller vi tar det helt bort. Fordi de har aldri sagt da, at det er en rettighetsfestet rett du har. Så det gir en noe større handlingsrom til kommunen. Og så gir det en mye større usikkerhet til innbyggeren. For innbyggeren vet jo det at jeg sitter mer usikkert i det med 24,5 timer i uken enn 25 timer i uken. Fordi at er det 25 timer i uken, så har kommunen vurdert det at dette er noe jeg har rettighetsfestet krav på. Og da er det selvfølgelig vanskeligere å ta det bort. Hvis ikke behovene endrer seg veldig, da, at du blir frisk, eller at du ikke har Down-syndrom lenger. Eller, Hva var bakgrunnen for den? Jeg føler at den tidsavgrensningen der har skapt mye trøbbel. Ja, bakgrunnen er at man tenkte at dette med en rettighetsfesting skulle være der du hadde et stort helse- og omsorgsbehov, eller stort behov for praktisk bistand. Altså, hovedregelen er at du må for det første ha rett til tjenester etter helse- og omsorgstjenesteloven. Det er som ligger som en grunnvilkår. Altså, du må ha en funksjonsnedsettelse. Så må det behovet være stort for praktisk bistand for at det skal være lovfestet. Og da blir det satt til 32 timer. Men hvis kommunen ikke kan dokumentere at BPA er dyrere enn andre tjenester, Så inntreffer den med 25 timer. Og det er ingen kommuner som har greid å dokumentere det. Så praksis, 25 timer i måneden. Da har du en lovfestet rett. Og det er jo fordi at det skulle henge litt høyt da, å få en lovfestet rett. Ikke på en time, ikke på en halv time, ikke på 10 timer. Det skulle liksom være litt... Det er sikkert noe med økonomi gjør det også, ikke sant? At man ikke skulle binde kommunen opp i for mange lovfestete vedtak. Mm. Og så er det jo kanskje... at de som har et større behov for tjenester også er lettere for å havne på institusjon, lettere for å falle utenfor, enn hvis du har et mindre tjenestebehov da. Ja da, og det er veldig viktig det du sier der også. Altså, det står jo i dette rundskrivet som jeg har snakket om, at hvor du bor er jo ikke avgjørende for om du har en rettighetsfesting med BPA, eller har BPA. Du kan ha BPA i samordnet bolig, du kan ha BPA på en institusjon, og du kan ha BPA i boligen din. Men selvfølgelig, behovet for timer kan jo variere om du bor alene i din egen bolig, eller om du bor på en institusjon eller i en samordnet bolig. Men svaret er nei, det er ikke ulovlig å gi BPA, selv om vedtaket er under 25 timer. Ja, vet du hva, det er få ting man kan garantere i jussen, men jeg kan garantere at ingen saksbehandler i Norge gjør noe ulovlig ved å innvilge 5 timer, 10 timer, 15 timer, 20 timer, der det er behov for det.
Det var siste spørsmål, og episoden kan egentlig avsluttes. Men vi kan jo tisse litt grann hva vi skal prate om neste gang. Og du var litt inne på det nå. Du begynte teasinga veldig tidlig. Men det er bolig, faktisk. Ja. Og vi ser jo mye i media nå om tvangsflytting, at folk blir fjernet fra hjemma sine, mister tjenester, så dette med bosituasjon, samlokalisering er en viktig problemstilling mange står i. Og vi skal prate om nettopp dette med retten til BPA når du bor samlokalisert, for det er det jo veldig mange som tenker at det er litt sånn enten eller, men er det egentlig det? Nei. Og vi skal prate litt om politikken og problematikken rundt det bildet vi ser nå, og da får vi besøk fra SOR. Så det blir veldig, veldig spennende. Det gleder jeg meg til. Det gleder jeg meg til. Og takk for i dag. Du er flink. Takk, Limon. Ha det godt, da. Ha det godt, da. For en teit outro. Nei, det er ikke det.